kalles uhjelp, og de fleste tror at det bryr, at det dreier seg om hjelp til utviklingsland. Når sannheten er at det er det motsatte av hjelp til folk. Det går til andre, satanister, drapsmenn, terrorister, tyranner og folk som vil utnytte folket. Det betales millioner for selskap som både etter vann til folket etter avtale. Jeg leser høyt et innlegg om uhjelp. Når brønnen er ferdig plassert, da plasseres det i brønnen sakte oppløsende arsenikk nede i brønnen, slik at befolkning over flere år blir forgiftet og dør. Det gis millioner til folk som ikke trenger mer penger, for eksempel Bill Gates, som bruker giftig vaksine, slik at barn i utviklingsland kan ikke få barn. De blir sterile, eller blir syke og dø, eller blir så syke at andre kan komme og selge enda flere medisiner og tjene enda mer penger. I alle steder etter katastrofer kommer uhjelpsfolket frem for å sko seg på andres fortvilelse, og her i landet donerer vi til disse bøssebarene for å lette våre samvittigheter. Det har ikke til hensikt noe annet enn å fucke med folket. Slik er det i denne verden. Alt er snudd på hodet, og det er opplagt at sannheten, selv om det stirrer deg i ansiktet, uten at folk flest tør å se den sannheten. Uhjelp er det motsatte av hjelp.